Kvinner blant konger. En biografi om prinsesse Astrid. Av Trond Norén Isaksen. Dette er historien om prinsesse Astrid og den norske kongefamilien sett fra hennes perspektiv. Boka bygger på samtalen med prinsesse Astrid. Kong Harald og dronning Sonja inneholder portretter av prinsesse Astrids viktigste støttespiller i familien og hennes forgjengere og etterfølgere i første damrekka. Har personregister og litteraturliste. For å lese mer om boken, klikk linken under.